I fagforbundet. Dette er det siste i denne uka i rekka av at vi har hatt portretter med de rød-grønne partilederne. Det er også det siste frokostmøtet vi har nå før sommerferien og før virkelig den intensive valgkampen starter. Men da kommer vi sterkt tilbake. Og i dag så er jeg så heldig å få med meg den partilederen som kanskje har møtt flest folk rundt i landet de siste årene med kaffekoppen i hånda, Trygve, og det har vi også. Trygve Slagsvold Vedum, velkommen hit. Tusen takk. Hvorfor bruker du kaffekoppen når du skal ut og møte folk? Fordi at det er så viktig at når man ute og reiser at man ikke bare snakker, men også får innspill. Og min erfaring at hvis man tar en kopp kaffe, så blir liksom stemningen litt roligere, og det mye tryggere samtaler. Så det en døråpner for å møte folk. Og så synes jeg også det veldig hyggelig, der, nå får jeg ikke lov til å leve valgkampen nå, da, men det å reise rundt og servere. Altså, jeg tror i forrige valgkamp så delte jeg ut etter mange tusen kaffekopper, det var helt enormt. For så, jeg har sånn Erik Bye litt som ideal, og han sier jo at, sa jo at politikere husker at jeg skal være folkets tjenere, ikke folkets herrer. Og da er det den der å gå og servere kaffe blir så mye mer sånn vennlig da. Enn at du bare kommer og sier at du stemmer på meg, eller et eller annet politisk budskap, og så kan du heller prate når man er i gang. Men opplever du også at du kommer nærmere på folks hverdag, at du får et bedre innblikk i hvordan folk har det? Jeg tenker det da, så må folk velge sine ting også. Så hadde jeg det litt også for at du, i organisasjoner sånn som Fagforbundet eller Senterpartiet, eller alle, andre steder, så er det alltid interessemotsetninger. Og derfor hadde jeg litt sånn ideene overtok som partileder også, at vi må er flinke til å snakke sammen, møtes, ta det over en kopp kaffe. Ikke på Facebook for eksempel, som er typisk passen for å generere konflikt opp da. Ja, ja. Så det handlet litt om flere ting egentlig når jeg ble leder. Det, punkt nummer én var å snakke med hverandre. Punkt nummer to var å reise ut og verve. Punkt nummer tre, det får vi nye, når vi får nye folk, så får vi nye innspill og nye ideer. Og gjennom det kan vi utvikle politikk. Og til sjuende og sist da, med mer folk, nye politikk og nye ideer, så kunne vi mobilisere i valg. Og vi har hatt medlemsvekst nå 7 år på rad, og jeg tror det handler om at vi har hatt en sånn klar tanke om at det å få nye medlemmer, nye ideer, nye grupper. Så klart når du får den som jobber i ambulansen, eller du får den som jobber på brand, eller helsefagarbeideren, eller andre som melder seg inn, så blir du litt flinkere for hver gang, at du får de innspillene og de ideene. Og det er jo det som fagbevegelse og partier og alt vi jobber med hele tiden. Det høres ut som en suksessoppskrift, fordi at hvis vi går tilbake til da du tok over som partileder i 2014, var ikke det? Ja, ja. Så lå jo egentlig Senterpartiet litt med brukket rygg, var langt ned på målingene, og i dag så seiler dere høyt. Er dette en suksessmodell som andre partier også kan bruke? Altså egentlig bør vi aldri gjøre det, da, for at vi skal være vi var på 4,5. I april 2014, ja. Men da hadde vi vært så slemme mot hverandre, så var det nesten ikke rart, for at hvis du hele tiden er slemme mot hverandre, så hvorfor skal folk ha tillit til deg da? For at vi var ikke noen koselige gjeng da, egentlig. Og så begynte vi å bli snille mot hverandre og jobbe sammen, men så til sjuende og sist så handler det om interesser da. Det er altså en diskusjon om alt fra kommunesammenslåing til den der oppsplitting av jernbanen. I går når jeg var på TV-program, så snakket med drosjesjåføren som var fortvilet over sin arbeid hver dag. Ja. Så det er jo summen av alle de ulike sakene som til syvende og sist er motoren i et parti. Men så er det jo det at skal vi få gode nok løsninger, så tror jeg nettopp det å verve og være aktiv og lytte er noe av nøkkelen. Så en av oppskriftene er å være snill mot hverandre, men det kan jo virke som at også det å ha en ytre fiende, En politisk motstander kan jo ha vært en av suksessfaktorene for at dere egentlig har både tredoblet og firedoblet oppslutningen av deres siden 2014. Ja, jeg har faktisk firedoblet. Når du tenker sånn på det. Jeg var i hvert fall på målingene da, ikke i valget, altså, men jeg har 14,5 er beste valget. Men ja, selvfølgelig, men det er jo rett og slett at vi er veldig uenige med mange av de store reformene som FRP og Høyre har gjennomført. Og jeg sier alltid opptatt av å få med at FRP har vært en av hoveddrivkraftene, selv om det ikke er i regjering nå, så er jo de ansvarlige sammen med Høyre for den her forskjellspolitikken. Og da mener jeg det to dimensjoner. Den ene er den geografiske, og den andre er den sosiale. For du ser, noe av det som bekymrer meg er jo at offentlig sektor er jo et av de områdene der lønnsforskjellene øker mest, ifølge SSB. Og ifølge en sånn stor offentlig rapport som kom om distriktspolitikk før jul, tror du er rundt jul, så var konklusjonen at offentlig sektor og staten var det som sentraliserte mest. Så når offentlig sektor er egentlig en av driverne i forskjellene, da er Norge på helt feil kurs.
Vi har jo sett på Senterpartiet egentlig som et sånn sentrumsparti, selv om den har vært en del av det rød-grønne fellesskapet i de 8 årene fra 2005 til 2013. Hvorfor er det det sentrumspartiet som har vært det mest knallharde opposisjonspartiet mot høyresiden? Det er for rett og slett for at vi er uenige i de store reformene, og så er det litt fort gjort at vi liksom bare tenker norsk politikk som sånn sentrum-venstre-akse. For mange av de store reformene, for eksempel er ordet som ikke jeg liker så godt, New Public Management, så har Arbeiderpartiet vært mye mer enige med Høyre, og så har vi vært veldig uenige. Og du ser det jo på en del av de store reformene nå, så var jo Arbeiderpartiet mye mer enige med Høyre enn det vi har vært. Så du forenkler veldig hvis du bare sier at norsk politikk er en sånn høyre-venstre-akse. Så i hvert fall på de store sentraliseringsreformene, mål- og resultatstyring i offentlig sektor, helseforetaksmodellen, hvordan politiet skal styres, måtte ha blitt mer til en toppbyråkraten i politidirektøren. Alle de, der har Senterpartiet vært den tydeligste alternative røsta. Og så har Arbeiderpartiet og Høyre vært mer enige. Men jeg mener at Senterpartiet og Arbeiderpartiet kan få til veldig mye da, hvis vi forener krefter. Og så er det jo selvfølgelig ulike interesser i ulike partier også. Så at, men jeg tror en av grunnene vi har gått så fram er at vi har hatt vært tydeligere da. Altså, det siste jeg leste da, før jeg kom inn her var en artikkel om manglende rekruttering av lærere i Nordland. For at det var så vanskelig å rekruttere lærere. Og det var jo den universitets- og høyskolereformen. Den ble jo stemt gjennom av det eneste av de større partiene som var imot, det var oss. Og da la ned nesten etterpå. Og det er den der at man bare skal tenke på høyskolesektoren også som en bedrift. Så. Men jeg tror at vi sammen kan få til en ny kurs for Norge da, hvis folk vil det i valg. Vi har jo hatt en medlemsundersøkelse i Fagforbundet, og der viser seg jo at dere har mer enn doblet oppslutninger også blant Fagforbundets medlemmer. Dere er faktisk størst blant brandfolkene og ambulansefolkene, og det sier kanskje en del om nettopp det som går på distriktspolitikk og sentralisering. Men, og vi ser også det at dere står jo veldig sterkt i distriktsfylkene. Er folk redd for at de skal bli tvunget til å flytte byen? At det ligger noe sånn iboende redsel? Altså er det nok en hel del en sånn, senest i dag så leste jeg noen artikkel av Kjetil Alstheim som at det var helt forferdelige drømmerier jeg drev med da. For da nevnte jeg kortbanenett, altså småflyplassene. Det tiltaket som det er snakk om, det kostet 400 millioner kroner da, som var helt vanvittig ifølge Kjetil Alstheim. Mens han er redaktør i Aftenposten. Mens kostnadssprekken på varme- og ventilasjonsanlegget til regjeringskvartalet som kom i revidert nasjonalbudsjett, det alene kostet 1,4 milliarder, bare økte kostnadene. Så det er noe med, hvis du da, det her var snakk om å sørge for at vi hadde et godt flytilbud også på mange små steder, 400 millioner, det er det en måte helt uansvarlig, fullstendig uforsvarlig tenkning. Men det at man nå må bruke 1,4 milliarder kroner ekstra på ventilasjonsanlegg i regjeringskvartalet, fordi at man skulle velge så utrolig fancy system, det er ikke debatten med det hele tatt. Så det er en veldig, jeg tror mange opplever det at hvis det er et eller annet tiltak som ikke er liksom helt, ja, regjeringskvartalet mer sentralt kan det ikke bli da, så blir det en subsidie eller utgiftspost eller uansvarlig hvis det er i Nord-Norge, Trøndelag, Vestlandet. Men hvis det er måte, for eksempel at man skal bruke 1,4 milliarder mer på ventilasjon i regjeringskvartalet, så er det helt naturlig. Så det, og jeg tror mange merker det at de offentlige tilbudene blir bittelitt dårligere hele tiden, og at mange av de statlige tilbudene blir sentralisert. Så det er jo, til sjuende og sist handler jo politikk om reelle interesser i reelle folks liv. Og klart, hvis du merker at ulike tilbud forsvinner, så blir det en politisk motreaksjon, og da har vi vært det tydeligste verktøyet for en annen kurs. Synes du at pressen har bidratt til en polarisering mellom by og land gjennom de siste 8 årene? Ja, for det, jeg blir beskyldt mye for det. Men nå spurte ikke jeg. Ja. Nå beskyldte ikke jeg det. Jeg spurte om pressen faktisk. Jeg mener egentlig å skjule sist der Erna Solberg og regjeringen, fordi at det er de politiske grepene som skaper debatten. Altså, ta Finnmark, det er det tydeligste eksempelet, der 87% av befolkningen sa nei i en folkeavstemning, og Høyre, FRP, KrF og Venstre valgte å ikke høre på det, og bare overkjørte det. Det er det jo ikke. Det som har skapt polariseringen er jo det politiske vedtaket som ligger i bunn. Det som har skapt uroen. Altså, når du tar en av de store debattene, det er den store demonstrasjonen foran Stortinget, hvis vi tar jernbanereformen, da. Da var det noen store demonstrasjoner med veldig harde ord foran Stortinget. Da var det jo ikke
at det var de harde ordene, men det var på grunn av politikken som gjorde det. Eller diskusjon om politi, når man har hatt en veldig sentralisering, og at det mange er uro, og politiets fellesforbund har vært veldig tydelig, så er det jo at det er de politiske løsningene. Så jeg synes veldig ofte så, så på en måte fremstiller, jeg synes pressen da bare fokuserer på debatten, men nesten alle debatter kommer jo av en grunn, og at det er reelle interessemotsetninger, og hele diskusjonen, for eksempel offentlig sektor, så har man på kommuneøkonomien, så har man gjort sånne små grep hele tiden, så at mange små kommuner, så er det vanskeligere og vanskeligere å opprettholde skole, sykehjem, kanskje klare, så har man den heltidssatsingen for eksempel, som man har lyst på. Og da er det jo reelle problemer for de som opplever at skolen blir borte, eller at de ikke klarer å få en heltidsjobb. Og. Så det er, til slutt og sist er det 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 handler om. Bosettingsmønster, altså Fagforbundet og Senterpartiet er veldig enige om at vi ønsker et desentralisert bosettingsmønster. Det er kjempeviktig at vi tar hele landet i bruk, som kanskje har vært et Senterparti-slagord også. Men også under den rødgrønne regjeringen så, så vi jo at folk flyttet til byene, at det ble mer sentralisering. Hvordan tenker Senterpartiet at vi skal stoppe den enorme sentraliseringen som har skjedd under høyre siden nå, men som også skjedde litt under den rødgrønne? Ja, altså det men det, jeg vil bare si et tall først da. Fordi at man tenker alltid at det bor færre folk i Bygd-Norge nå enn de gjorde for eksempel på 50-tallet og sånn. Det er feil da. For da finner man for eksempel så bor det flere i dag enn på 50-tallet. Bare, sånn at, bare at man husker det, men det bor enda flere i Oslo. Så sånn sett så er det ikke, bildet er litt mer sammensatt enn det man tror. Men det, til sjuende og sist så er det at vi må, til siste året, jeg egentlig helt siden den her, at man har tenkt på offentlig sektor mer som en bedrift. Så kom egentlig mye etter Tony Blair og New Labour og hele den der diskusjonen der. Kom med Margaret Thatcher først da, altså Tony Blair og sånt, og så ble den inspirert i de, ja, litt på andre siden da, for å bruke det uttrykket. Så har nesten hele offentlig sektors logikk vært sentralisering. For det stordrift, mer effektivt, og det har skjedd innenfor helse, det har skjedd innenfor politi, det har skjedd innenfor tingretter. Ja, overalt så skjer det. Og den der dereguleringen. Og så har man da nesten kompensert med en sånn deregulering i offentlig sektor, med at man har regulert hardere på hva du får lov til å gjøre. Altså hvis du bor da i Troms for eksempel, så får du ikke lov til å sette opp en liten naus da, i kystsona di. Eller du får kanskje ikke lov til å starte en ny næring, for det kan være en eller annen verneinteresse. Småkommuner rundt Norge har opplevd at de her statlige arbeidsplassene som var der før, de har blitt borte, sånn en etter en. Men så har staten kommet hardere og hardere inn og regulert hva det faktisk kan gjøre i kommunen. Og den der skvisen mellom at staten måtte forlate, ordføreren i Bø som er fra Høyre, sa jo staten har forlatt oss. Så det er den der miksen mellom statlig detaljregulering på hvordan du kan bruke arealer og strengere på hva du kan bygge, men samtidig som at alle statlige arbeidsplassene er forsvinner. Men så hvis vi får makt, så må vi gjøre mange grep. Vi må opprette flere stillinger ut. Det må være mulig for en som skal oppsøke NAV og snakke med en på NAV, også nært der den bor. Vi må ha mer åpningstider i offentlig sektor, så at de menneskelige møtene fortsatt skal være der. Vi må kunne ha politi til stede også på mindre steder. Og så må vi bruke politikken aktivt til å skape mer varierte arbeidsmarkeder, også på mindre steder. For problemet er jo at vi ser at privat sektor har jo ikke sentralisert så mye, og det er en måte trist for alle oss som er opptatt av offentlig sektor, men privat sektor har ikke, næringslivet er mye mer spredt. Men hvis du skal få en familie til å flytte en plass, så må du ha litt variasjon. Kanskje den ene er fagarbeider innenfor, som kan gå inn i industrien, og kanskje den andre da er sykepleier, eller helsefagarbeider, eller politi, eller altså har en ulik type utdannelse, og da må du, skal en familie flytte en plass, så må den oppleve at det er litt variasjon i arbeidsmarkedet, og at man har skole og de grunnleggende tilbudene. Og det er derfor det er så enormt viktig at vi klarer å få en offentlig satsing også på mindre steder. Og det er ikke noen motsetning til de store, men det er, vi må bare utvikle hele Norge som et fellesskapsprosjekt. Men betyr det at du vil ha flere politifolk, eller vil du flytte politifolk fra storbyene og ut i distriktene? Nei, det er begge deler for så vidt da. For da er det veldig mange politifolk har blitt flyttet nå fra de små distriktene inn. Altså det er sånn som i Hamar og det, altså. Hvis du bare ser i Hamar, så hadde man først, bygde man et nytt politihus. Og så nå har han fylt opp ett politihus av siden av, fordi at man har hatt en veldig sentralisering i området. Så det der går begge veier. Men så må man sette seg noen mål da. For eksempel på beredskap, så må vi jo tenke at vi skal ha en god beredskap i hele Norge. Det kan ikke bli sånn at det er oftere og oftere deltidsbrandmannen eller kvinnen som skal
ta det oppdraget som egentlig ambulansen skulle ha ressurser til å ta, eller at politiet skulle gjøre. Vi må ha den der grunnberedskapen i alle deler av landet vårt. Og der ser man jo for eksempel at brann, og det organiserer jo en del innenfor brann, at de oftere og oftere må gjøre den jobben som før politiet eller ambulansen skulle gjøre. Og det er fortvilende både for politiet og ambulansen også, fordi at de ser at de da ikke har ressurser til å komme når det er litt mer usentralt, eller hendelsen kanskje i første omgang ikke oppleves alvorlig nok, og så plutselig så er det en voldshendelse allikevel. Så det, jeg tror også det er viktig for å ta vare på den lokale beredskapen innenfor brann, at ikke det der går for langt, for da tror jeg det blir vanskeligere å rekruttere. Det er jo mange, veldig mange innenfor brann som jobber deltid. Altså de ofte er kanskje, jeg tror at de er snekker eller noe sånt i tillegg, men så har man en deltids brannstilling. Jeg tror det er vanskelig med den der modellen vi har da, hvis de skal gjøre mer og mer politioppgaver og den type oppgaver i tillegg til å være brann og redning. Brann er jo en kommunal oppgave, ja. Og dere har jo sagt at dere vil øke kommunebudsjettet betydelig. Mm. Men hvis du skal få kommunene akkurat å prioritere brann, vil Senterpartiet gå vekk fra prinsippet sitt om at de ikke vil øremerke penger? Nei, det er jo mye øremerking på en måte. Altså, der er jo litt sånn selvmanipulering da, alle partier vil drive med. For kommunebudsjettene er utrolig øremerket på en måte. Eller, det er sånn, du får så mange kroner etter mange gamle der, så mange etter mange unge. Det er så styrt som bare juling egentlig, og så styrer vi mellom bemanningsnormer og lover og regler. Så det er veldig, veldig styrt. Så jeg har litt sånn pragmatisk forhold til det, for til syvende og sist så handler det om hvordan vi skal gjøre tjenestene for folk best mulig. Men jeg tror i all hovedsak at de som bor nært ser det bedre enn, altså jeg ser det bedre hva som er utfordringen i Stange, enn du som bor her da, eller Bjong, ja, men Bjong du kommer, nei. Unnskyld. Oi, Ørland og Bjogn. Det skal splittes igjen, og så... Ja, da, nei, jeg vet ikke hvordan det blir. Det er jo litt spent på hvordan det blir svaret når dere kjenner regjeringsmakten. Ja, Ørland, ja. Ta meg skikkelig, ja. Men altså, du vet det bedre i Ørland, da. Hva som er utfordringene der, og så vet jeg bedre hva som er utfordringene i Stange. Så jeg tror det er lurt at vi som statlige politikere, eller nasjonale, da, tenker at de som faktisk bor i lokalsamfunnet vet det bedre enn vi som sitter på Stortinget. Så det er jo det som er en måte grunntenkningen når vi sier det med øremerking, at det er lurt å ha tillit til de som er nært der det faktisk problemet er. Men der møter vi oss selv litt i døra. Det er diskusjonen om tillitsreform også. At vi må da, hvis vi skal klare å få til det ordentlig, så må vi faktisk tørre å styre litt mindre fra Stortinget. Og så regjering, og så departement, og så direktorat, og så statsforvalter. Og mer tillit reelt sett da, til kvinnen eller mannen som står der i første linja. Så hvis vi bare overfører nok penger til kommuner, så må vi ha tillit til at ordførerne prioriterer det rette. Det er sånn du tenker. I utgangspunktet så mener jeg det da. Det er litt ordet. Eller så må folk kaste dem da. Men det er syvende og siste, så kommuneøkonomi oppleves ofte som et litt sånn kjedelig ord. Men det er jo omsorg og oppvekst som er de to tunge postene innenfor kommunalsektor. Og mange kommuner bruker jo 70-80% av alle pengene sine, så er det omsorg. Altså det, livet starter, livet slutt, og så er det oppvekst, som er de tunge, tunge jobbene. Så derfor er kommuneøkonomi veldig viktig. Men så har jeg også lyst til å se litt på inntektssystemet, fordi at det har også blitt veldig tett preget av den samme tanken som den New Public Management-tankningen. For den er kommet overalt, veldig sånn per hode, den type tenkning, at vi... så må se om vi kan gjøre noen grep som gjør at for eksempel det blir mindre lønnsomt å legge ned skoler. Det blir spennende å se hvordan vi skal få til det. Ja, jeg har noen tanker om det. Men du, bare for å gå litt grann videre. Altså jeg synes egentlig du har beskrevet veldig godt hvorfor vi trenger et regjeringsskifte. Så det tror jeg vi trenger å diskutere. Ja, det er så mange grunner for det. Ja. Men jeg må likevel spørre deg om, hva har irritert deg mest med Solberg-regjeringen? Hvis du skal ta en enkelt sak. Ja, da er det enkeltsaken, er det nok kommune- og regionreformen. For den er så arrogant, den der holdningen, bare presset gjennom koste hva det koste vil. Og at man har en sånn enorm tro på at man egentlig vet bedre enn de som bor i en kommune eller bor i et fylke. Og så har det vært veldig skiftende argumentasjon på hvorfor man skal slå sammen. I starten så var det demokratireform, og så var det kvalitet, og så var det antall interkommunale samarbeid, og så det var alle mulige. For eksempel at de var så veldig bekymret for antall interkommunale samarbeid, de som er veldig for å privatisere alle tjenester. Altså, men til syvende og sist tror jeg det handler om at hvis du sentraliserer og slår sammen kommuner,
så er det lettere også å spare penger over tid, og det lettere å konkurranseutsette ting. Så du bare ønsker en annen samfunnsretning. Og derfor så er det kanskje den enkeltsaken, det er litt skummelt med sånne enkeltsaker, men kanskje kommune- og regionreformen. Jo, men vi liker å høre om enkeltsaker. Det er det som konkretiserer for oss vanlige velgere. Ja, da, det er jo det. Og så er det det som irriterer meg, at jeg har vært utrolig engasjert i, det er sånne alle mulige sånne smålige kutt. Altså det er sånn kost og logi for eksempel, at plutselig skal skattes for det. Kutt i pendlerfradrag for de som pendler. Hyretillegg for sjøfolka. Jeg er jo opptatt av taxi også. Altså, plutselig så doblet man avgiften, for eksempel å kjøpe en handicap-taxi, så kalte man det grønn skift, og så var det bare for at man skulle legge til rette for at Uber og den type aktører skulle inn i markedet. Alle mulige sånne småting som gjør at summen av dem har nesten hver gang gjort at de som gjør den praktiske jobben har fått det litt tøffere. Og det der er så grunnleggende imot, og at det er de som gjør praktiske jobber får litt tøffere. Og det er det som er noe av det mest skumle, fordi at de som har norsk som arbeidsspråk, de har jo et slags tolvern gjennom språket, men alle praktiske jobber er mye, mye mer utsatt fordi at det, på grunn av at det er fri arbeidsinnvandring. Og da hvis man begynner å svekke alle mulige de type ordningene, så er liksom, presser man liksom, fort lønn, forskjeller, og da får vi et Norge med større forskjell, og det er jeg grunnleggende imot, for det er noe av styrken hos oss, er at vi, selvfølgelig er det forskjeller fra toppsjefen til den nyansatte fagarbeideren, sånn er det jo. Men det skal ikke være så stor forskjell at du lever i to ulike verdener, og det er dit vi er ferdig med å gå, i hvert fall en del bedrifter, og også i staten, og det må vi snu. Og det er ikke noe naturlig at det skal være sånn. Selvfølgelig er det mulig å snu det hvis vi har et ønske og vilje til det, men lett er det jo ikke. Regionreformen er det jo mange som er nysgjerrig på hva skjer etter valget. Det er jo kanskje to sammenslåinger som det har vært reagert sterkest på, det er Troms og Finnmark, og så er det Viken. Mm. Hva skjer da, Trygve? Nei, da skal vi ha sånn nedskruingsfest. Nei, skilt. Nei, jeg håper jo inni at hvis vi får flertall da, punkt 1 så er det hvis vi får flertall, så er det at vi løser opp, rett og slett. Altså, og det er jo, fordi at Viken for eksempel, det var jo ikke gjennomtenkt, det bare skjedde på en helt sånn voldsom måte. Jeg tror det var litt for å vise handlekraft at de er tøffe og de tørte å gjøre ting og sånn. Og Troms og Finnmark, og der har vi jo vedtatt i fylkestinget at de skal løse det opp. Og så tror jeg nok at det som er interessant i neste runde da, når Troms og Finnmark og Viken eventuelt blir løst opp da, hvis vi får flertall for det, så tror jeg det kommer til å komme press også andre plasser. For eksempel sånn som typisk Telemark er det veldig stort engasjement, sånn under Fjordane. Så det kommer til å bli en del diskusjoner, og så vil da noen kommentatorer beskylde om, nå skaper det masse rot. Men det rotet ble skapt av Erna Solberg, som bare gjennomførte en reform, koste hva det koste vil. Men da må vi gjøre det på en ryddig og ordentlig måte, og så må man da gå tilbake til en del av de gamle fylkene der man ønsker det. Så vil det være typisk i Trøndelag, så ønsker man fortsatt at Nord- og Sør-Trøndelag skal være et Trøndelag. Men fortsatt er jo Nord- og Sør-Trøndelag to valgkretser. Så Erna Solberg har jo klart å skape bare et veldig rot, for at, det er noen mange regioner her da. Det er vel 11 regioner, 12 politidistrikt og 10 statsforvalterdistrikt. Altså, det er de tre, altså at hun skulle rydde opp, og så ble det bare med, og så er det 19 stortingsvalgkretser. Så det, alt det der såkalt opprydding har jo bare gjort at det blir enda flere inndelinger og enda mer rot. Og så er vi heldigvis på Stortinget, vi fortsatt Hedmarksbenken, Opplandsbenken, Trøndelagsbenken, Nord-Trøndelagsbenken, Sør-Trøndelagsbenken. Og jeg tror det er viktig jo, fordi sånn som jeg for eksempel, som lever i Stange, bor i Stange, representerer Hedmark, kjenner eget fylke, da får representanter som er, på grunn av hvordan det deles opp, så blir man mer spredt. Så jo større valgkretser det blir, jo mindre spredning vil også bli av folk som er på Stortinget. Og det er viktig å ha en som vi da, en fra Hasvik, som bor da, han har et annet syn på ferjepolitikk enn en som bor ved Stange. Det er sånn det er. Ja, nå er jeg enig med han da, men altså, han har mer brukererfaring. Det er lettere å være for elferje hvis du bor i Stange, enn hvis du skal ut til Hasvik i Barentshavet, og da tenker du at jeg tar heller en dieselferje et år til hvis den går. Man vet godt hvor livet skoen trøkker hen hvis man bor langs kysten, og det bles alltid, og ja, da det, avhengig av ferja. Da burde det gå. Ja. Da burde det gå. Ja. Men det høres så lett ut for deg å bare oppløse det, men hvis du ser på Troms og Finnmark, så har du jo også Senterparti-representanter i Alta som egentlig sier at nei, hvis vi oppløser Troms og Finnmark, nei, da vil vi være med til Troms.
Ja, det har det. Men jeg tror i alt det henger det også veldig mye sammen med at de bekymret for helsetilbudet sitt. Altså, det har vært en lang, lang debatt i Alta om sykehus og fødetilbud. Og det, men det er jo det som så sørgelig når Erna Solberg først har begynt å rote med grensene, så skaper det veldig mye uro og utrygghet. Og så er det som problemet også, så vi må selvfølgelig lytte og snakke med de som bor i Alta, også når man skal løse opp de to fylkene. Men så er det et problem til, at på grunn av måten vi fordeler stortingsmandatet, hvis man da for eksempel Alta flytter over, så vil Nord-Norge miste et mandat som går til Akershus. Det er ikke noe gærent med Akershus, men det er, jeg er glad i Akershus. Men det er veldig viktig at vi også har representasjon fra alle deler av landet. Nå gikk lyset på, jeg vet ikke om det var et hint at det var... Jeg håper egentlig ikke det, for at nå tenkte jeg faktisk at jeg spørre deg litt om det med regjeringssamarbeid. Ja. Det har jo vært et hot tema de siste dagene. Og som jeg skjønner, så vil jeg, har ikke du noe særlig lyst til å leke med Audun Lysbakken, men du kan gjerne leke med Jonas og vil ha en regjering med Jonas. Hvorfor vil du tilbake til den gode, gamle, rød-grønne regjeringen? Den lykkelige tida fra 2005 til 2013? Altså, punkt nummer én, så vil jeg ha bort FRP og Høyre. Det er punkt nummer én. Fordi de årene de har styrt, så har Norge gått helt i feil retning. Og så punkt nummer to, så mener jeg at mellom Senterpartiet og Arbeiderpartiet kan vi få til de beste løsningene. Og jeg mener også det er mulig at vi kan få flertall alene, hvis vi er flinke. Og mobiliserer det vi kan. Og så vil det veldig mange saker, så vil selvfølgelig SV være enige. Ikke minst synet på helseforetak som vi... mener da, og for å ta et sånn konkret eksempel, så vil jo SV være mer enig med oss enn det med Arbeiderpartiet. Så mange enkeltsaker så vil man være enig, men så mener jeg, i sum så mener jeg at det beste løsningen vil være en Senterparti-AP-regjering. Og det handler litt om den der litt praktiske jordnære avgiftspolitikken, hvor man kan skape nye arbeidsplasser, bruke naturressursene rundt omkring i hele Norge. Men selvfølgelig mange enkeltsaker så kommer garantert SV har støttet mye av de her gode forslag som en Senterparti-appellering kommer med. Hvis vi får støtte til et sånt prosjekt da. Nå ser det ut som at det er bare en 5-6 mandater opp, så kan du få drømmen din realisert om ren AP-Senterparti-flertall. Men ja. Du kan også komme i en situasjon hvor du er nødt til å ha støtte fra SV for å få det til. Hva som er så problematisk med SV da? Nei, altså jeg vil ikke bruke så mye tid på SV egentlig, for det er FRP og Høyre som er hovedutfordringen i valget. Men jeg mener at, vi mener da, at ikke minst på en del av næringspolitikken og de løsningene der, så tror vi kan få til enda mer i en Senterparti-apparering, også på skatte- og avgiftspolitikken, for vi er redde for en del hvis, for eksempel avgift da, så mener jo vi, og der har vi vært liksom veldig alene, og begynner andre partier å komme litt etter, at avgifter rammer mye hardere folk med lave og middels inntekter, altså... Typisk når strømavgiften har økt med nesten 50% med Høyre FRP, så er det mye hardere for den som har lav inntekt, kanskje måtte jobbe deltid, enn en som har høy inntekt og har god råd. Og jeg synes at i fordelingsdebatten så har det vært alt for lite å opptatt av hverdagskostnadene til folk. Og der er jo SV og Senterpartiet veldig ulike. Altså SV har jo... Det må ha høy inntekt. Altså, hvis jeg velger massen til SV, så er det høy inntektsgruppe. Mye høyere inntekter. Det er Høyre og tradisjonelt så er Høyre og SV det partiet med høyeste inntekter. Men Senterpartiet, vi er det partiet som har flest med lav inntekt. Så vi er jo det partiet i Norge med flest med lav inntekter som stemmer på. Så det du prøver å si at Senterpartiet er partiet for de vanlige folkene, mens SV er partiet for akademikerne og de høytlønte? Ja, det sier jeg ikke om SV, men jeg sier i hvert fall hva vi er. For eksempel, jeg er oppriktig, noen blir veldig sint på når jeg sitter opptatt av sånn dieselpris og bensinpris og sånt, den type ting. Jeg er opptatt av det faktisk, altså, reelt sett. Så at den type ting slår mye hardere for da naboene mine og meg, der jeg bor, enn hvis du drar der alle har hatt råd til å kjøpe seg en ny bil fort. Så det er masse politikk i alle sånne hverdagsting som jeg synes noen ganger blir litt sånn umyndiggjort av noen de som, det her sier jeg litt sånn slemt, men litt sånn vel politisk korrekte. Det er liksom hvis du kjører bil så er du en stor synder. Men de fleste vil etter hvert bytte ut bilen og så får du inn en bil med lavere utslipp. Men det er litt for mye pekefinger for meg da. Men det er FRP Høyre jeg skal ha ut, altså bare for å ha sagt det opp igjen, så er der energien skal gå. Det er godt å høre. Ja. Men du, 14. september, forhåpentligvis har det da vært en natt med valgseier. Dere har sett
gått opp på Løvebakken midt på natta og gitt de gode kommentarene for at du valgets seierherrer og sånne ting. Så kommer Jonas til deg neste morgen og sier han, du Trygve, vi må ha med SV også på laget vårt. Hva sier du da? Ja, da sier jeg, Jonas, du vet hva jeg vil ha en Senterparti-appellering. Og så får vi sette oss ned og diskutere. Men det, også får vi ikke minst bruke tida på hva vi skal gjøre for folk da. Så vi får ned forskjellene. Så det viktigste er egentlig det politiske programmet? Det er det alltid. Og partier er ikke noe mål. Fagforbundet er ikke noe mål i seg selv. Det er bare et middel for medlemmer at man skal prøve å... Ja, for eksempel da... At litt færre har den tungen deltid, for eksempel. Altså alle mulige sånne store og små saker. Det er jo derfor vi driver med det her. Og det er ganske viktig, både i partier og i fagbevegelser og andre steder, at man hele tiden er bevisst på at det ikke blir for intern. At det er alltid hvem er det man tjener, hva er det man skal oppnå, hva er det man skal endre. Du har nevnt det ganske mange ganger allerede, det med skatte- og avgiftspolitikken, og her får det egentlig ikke henge ihop. Man skal ha flere politifolk, man skal ha flere jordmødre, vi skal ha en bedre kommuneøkonomi, en rekke ting som koster mye penger i offentlig sektor, samtidig som vi skal ha ned avgiftene. Folk flest skal betale mindre i skatt, og så skal bare de aller rikeste betale bittelitt mer, fordi at man skal ikke ha så veldig kraftig økning på formuesskatten, fordi at du skal ta hensyn til den der arbeidende kapitalen deres. Altså, pluss at oljefondet vil ikke være like enkelt å hente fra i årene fremover. Jeg synes ikke det henger ihop, jeg tror det. Jo, det gjør det. Men hvis du ser dagens regjering, har jo klart å prioritere rundt 30 milliarder i skattekutt. Da. Og de har jo gått med valg på det på nytt. Vi må jo sørge for å ha et ønske om et mål om at det skal vekse økonomien også fremover. Og vi lover ikke noe. Altså, generelt så lover ikke vi nye store skattekutt, men at vi ønsker en omfordeling med skattesystemet. At de som tjener bra skal betale litt mer, og de som tjener dårlig skal betale litt mindre. Det er jo sånn oppsummert, egentlig. Og at på avgift så ønsker vi, i motsetning til dagens regjering som har økt avgiftene, så ønsker vi at det skal reduseres. Det er vårt prioritering, er vår hovedprioritering. Men så er det det som jeg synes er et problem, er at man diskuterer noe offentlig sektor, at man ikke kan gjøre noen kutt. Altså bare på konsulenttjenester så kjøper staten inn 12 milliarder kroner i år, eller gjorde det i fjor da, 12 milliarder. Og selvfølgelig mener vi i hvert fall at det er mulig å gjøre en del omprioriteringer der, om vårt mål er at en del av de konsulenttjenester du kjøper skal heller ta inn i offentlig sektor at du kan gjøre jobben selv. Universitets- og høyskolesektoren, at de skal gjøre en del av jobbene. Og prøve å spare penger, bare et sånt... Men sparer du så mye penger på å kutte ut konsulenter når du skal ansette dem selv da? Jo, men de har 2-3 tusen... Samme jobben skal gjøres uansett. Jo, men de har sånn 2-3 tusen kroner i timen da. Hvis fagforbundet skal leie et advokatkontor i stedet for at dere har hatt juridisk kompetanse på eget hus, så er da timesprisen kanskje 2,5-3 tusen kroner i timen. Så vi må, spesielt vi som er opptatt av offentlig sektor, må være kritiske til hvordan offentlig sektor bruker penger. Også hvordan en statlig virksomhet bruker penger, for at hvis ikke så får vi ikke støtten. For til sjuende og sist er vi veldig avhengige av tillit til offentlig sektor, skal folk være villige til å betale. Ja, de som betaler mest er opp mot 40-50% av inntekten sin i skatt. Og da må vi hele tiden ha en kritisk gjennomgang. Altså, ta regjeringskvartalet som vi sitter nesten inne i nå. Der er det jo bestemt at den skal passe på kaffen din. Så at du ikke får det på den fine buksa. Der skal det brukes nesten 40 milliarder kroner. Eller nå er det vel 37 som er prislappen nå. Vi må tørre å nedskalere en del av de tingene. Så alle de der store statlige prosjektene som veldig mye er her i Oslo sentrum, det er det nesten ikke debatt om. Men hvis du skal bruke noen hundre millioner for eksempel på å få lavere billettpriser på fly, eller at du skal klare å oppreise fylkesveier i Nordland, eller altså, den type ting, da er det helt umulig. Så jeg tror det er mulig å gjøre store omprioriteringer, og samtidig bruke veksten fremover. Men så er det én jobb vi har felles som er ganske krevende, det er at vi må få yrkesdeltakelsen opp. For hver eneste prosent vi får yrkesdeltakelsen opp, så frigjøres det milliarder. Det viktigste er jo selvfølgelig at de som får jobb får et bedre liv, men i tillegg så frigjøres det milliarder som kommer ut på andre ting. Så det betyr det at jo flere som jobber, jo flere betaler skatt, og mer penger kommer inn i statskassa. Ja. Enkelt og greit. Enkelt og greit. Ja. Og hvor mindre kostnader er det til trygd og i neste gang sosiale problemer. Og, altså, for vi vet at ledigang er roten til alt ondt, står det, og det er vel, det er nesten, jeg tror det er mye sant i det. Er Senterpartiet ferdig med å bli et byparti? Ja, vi er ferdig med å bli store, spesielt i mange av de mellomstore byene, sånn som Kongsvinger, for å ta mitt eget distrikt da. Kongsvinger og Gjøvik, så fikk vi over 20% begge stedene. Kongsberg,
Så veldig mange av de her mellomstore norske byene, så har vi, gjorde vi lokalvalget sist mellom 20-30% oppslutning. Og så i Oslo så har vi jo for første gang siden 91 kommet inn i bystyret, og på alle meningsmålinger etter oktober i fjor så har vi vært inne med mandat fra, også fra Oslo. Men det ligger rundt 5% da. Men gjør det noe på Senterpartiet? Jeg ser det at dere får at dere skal ha 3 akuttsykehus innenfor en radius på 3 kilometer i Oslo, mens for meg som kommer fra Distrikts-Norge og har 15 mil til nærmeste akuttsykehus, altså, ikke et problem for Senterpartiet. Altså, det er så viktig med alle akuttfunksjonene i Oslo. Jo, men det handler jo om at vi trykker på det regnestykket, at vi kommer til å spare penger med å bygge et enormt nytt storsykehus på Gaustad, da, som er planen. Og hele ideen bak oss å legge ned Ullevål, da, som er en måte egentlig diskusjon, er jo at staten skal selge den tomta, for gjennom det skal man få penger til å finansiere et sykehus på Gaustad. Og for det første så er vi veldig mot den der tenkningen at helseforetaksmodellen da, som gjør at man skal drive staten som en privat bedrift, for den norske stat bør ikke selge den type tomter til for eksempel det her er Ferd, er ikke det, de som kjøpte NRK, altså den tobakkandresen. Så den måten å tenke offentlig styring på er vi så mot, akkurat som vi gjorde med NRK, at NRK bare solgte Marienlyst, som har vært en nasjonalt ikonisk tomt, uten noe debatt. Jeg var veldig imot at du skulle selge den tomta, og da ble vi heller hatt den på statlig eie, men nå er det han, tobakkandresen, som skal realisere penger der. Og så er det han som har solgt tomta på Ensjø også, og sitter sikkert igjen med 2-3 milliarder i gevinst, garantert, uten noe offentlig ordskifte i det hele tatt. Så det er jo styringsmodellen da, som vi er så mot, at vi mener at vi skal bruke den type offentlige prosjekter mye mer til hvordan kan vi få til andre samfunnsendringer. Og så tror vi rett og slett ikke på regnestykket at det kommer til å spare så mye penger på å legge ned Ullevål. Og det er en viktig nasjonalt Jo, men er det ikke sånn at hvis du skal ha 3 akutt sykehus innenfor en radius på 3 kilometer, så koster det penger? Stjæler ikke de pengene fra distriktene? Altså, hadde det ikke vært bedre at vi hadde brukt pengene på lokalsykehusene? Men vi tror det blir dyrere da, når du skal bygge nytt Gaustad-sykehus, eller et stort sykehus der med de regnestykkene som ligger til grunn. Det eneste som måtte forsvare det nå lønnsomhetsmessig er at man kan selge statsgrunnen på Ullevål til en eller annen privat aktør som skal bygge eiendommen der. Da. Og det ønsker ikke vi. Og vi har sett nesten på alle de store sykehusbyggingene de senere år at de har blitt bygd for små. Ta Kalnes for eksempel i Østfold. Så det, der er vi da, og så får folk avgjøre selv hva de tenker. Trygve, vi er egentlig ferdig med å renne ut for tid. Det skulle være en halvtime, det var 40 minutter. Ja, ja, og for å si det sånn, jeg kunne gjerne tenkt meg å ha diskutert både landbrukspolitikk med deg, og mer lederlønninger og det meste, men det får vi ta en annen gang. Ja. Men, jeg må avslutte som jeg har gjort også til de andre partilederne. Når du en gang om kjempelenge, og du har jo allerede en lang politisk karriere bak deg, og en kjempelang foran deg, men når du setter deg ned i ditt otium og skal tenke over hva er jeg mest stolt av å ha fått til? Hva tror du, hva mener du det skal være? Ja, det er et godt spørsmål da. Nå tenker jeg regjeringsskiftet, men at jeg er så utrolig opptatt av å få til regjeringsskiftet. At vi klarte det der, hvis jeg klarer så reelt sett få forskjellene ned. Men både sosialt og geografisk da, det er litt stort da. For det er egentlig det som er hoveddrivkraften. Og at naboen min har fått det bære. Hvis jeg tenker at naboen min har fått det bære, liksom at, de jeg gikk på yrkesskolen med, har fått en litt tryggere arbeidshverdag, så er jeg fornøyd. For det er egentlig til sjuende og siste handler om, bak de store ordene, så handler det om liksom, at det jeg gikk på yrkesskolen med, eller andre plasser, at jeg har fått litt bære arbeidshverdag, litt mer tid, litt trygghet med pensjon. Så det er jo, Senterpartiet er ganske jordnære, og jeg ser for meg naboen min nesten hele tiden når jeg tenker på hvordan slår det her politiske løsningene ut da. For jeg som har jobbet som renholder på sykehuset og en som har jobbet som bilmekaniker, hvordan slår det her ut? For det er det som er engasjementet mitt, og så skal nærskolen min bestå. Igjen så prøver Arbeiderpartiet stangen å legge den ned. Men nå igjen skal vi klare å stoppe det, for det finnes så mye bra folk i det partiet, så jeg skal spille på de. Det er bra.
Det hørtes ut som det er både en realistisk og fin drøm du har for hvordan du ønsker samfunnsutviklingen i Norge. Ja. Tusen takk, Trygge, for at du ville drikke kaffe sammen med oss nå her i morges. Takk. Takk.